Ja, vi er i utfrosten her at til sida Peter og kletteren, og til grunderleie tja katolikkenen jeg sier til at Peter arbeid nekka særligt, og så sier at har seg være til opprunalige og sanne kyrkjena til det slett ikke. Tar det han opprunalige falska kyrkjan, katolikaner. Tar det mordare kyrkjan. Tar det skøtjan som drukken av blå og tar høylavo. Til hva han Hikk etter, løyta for å googla etter bowing before the Pope, eller kissing the Pope's ring, eller kissing the Pope's feet. Du slipper ikke framfyrir pavan utan du først nyer av knæ. Du skal ikke bare bukka. Det kunne være, altså det nok av vissa viring, først framfyrir drottning eller omkring kongelien, så bukka du. Det tign til viring, for nyer av knæ, tilbyan. Du slipper ikke inn fyrir pavan utan du først nyer av knæ. Han sitter i støvlen, du skal nere knæ, og ofta vil det kraft av det at du skal mussa hans skegv. Det er ikke bare tilbygging til eimøying. Det er at du erst ikke, han alt. Og hva han? Ikke neka som helst, han antikrist. Jeg skal vise deg til at Peter gonger ikke i samme anda som Francis antikrist Pava Lorstende. Og i gjerningen av Apostlene kapittel 20 kom Peter inn til Cornelius høytning. Cornelius hei drømt, eller ser han av sjøvn, og en angel taler til hans og be han senda menn til her som Peter var til gøtna som kallas Boina. Og han bor her til en garvara som heter Simon. Og her kommer som 2 menn, og Peter akkurat på tætjen og han transo. Anden ser vi han fernijur. Anden taler til Peter, fernijur, 2 menn søkja det, øttast ikke, fervitt av ham. Sagt du, anden taler vi han. Hvor skal anden kunne tala ved Peter og ikke tala ved okkon? Det gjør han. Han talar ofta med meg. Peter fer så nyer, og han fer vitt av mun. Og så kommer der til Caesarea, til Cornelius her. Gjerninger Apostlene kapittel 20, vers 25. Og som Peter kom inn, møtte Cornelius honom, og fell nyer ved føtter hans her, og tilbe han. Han visste ikke bedre, han var høytninger. Han øktes god, men kjente ikke god. Kjente ikke sanna veien, men han be dagliga og gav almosor. Han rønte alt hva han kunde som høytninger. Så sendte god en angel til hans her, for etter Peter, han skal prætika evangeliet for der. Så kommer Peter kommet her, prætika evangeliet for innom. Paven prætikar ikke evangeliet. Ikke øyntan øynast og pavi hever prætika evangeliet til frelso og bygge folk tidje med Jesus. Han bygde eta Jesus. Tog dette Baals kyrkja. Han er Baals kyrkja. Baals kyrkja. Og han høtti i Baals kyrkja. Paven fyrir til Paulands, paven fyrir til Mid-Amerika. Han er alt 3000 folk standard i ånden vøttelig her. Stender han og prætikar Jesus krossfestan for okra synder, at han var griven og at han røys opp etter 3 dager. Det gjør han ikke. Han prætikar omgående evangeliet. Han får ut til Amerika 28. september 2015, og han sier at Jesus krossar deg var et failure. Et failure. Og en fadesa. At Jesus krossar deg var en fadesa. Og så fyllt jeg det der som lorten noen. Berger Debes og Bibelfelleie. Og negv kristen i det, kyrkjeratningar for atter til Rom.
Jeg glad for å være bare avskåren fra dere nøtlund. De vil ikke ha med å gjøre og kalla meg rævlig ting. Det passer meg bare vel. I at man slett ikke fylkjast litt ikon. De drar øtla ved mordla menn i atter til Rom, kjolt Pauli høy. Kjolt at det passer her inne i skalabottene. At det blinda harskali her, at det dansande, klappande, mutja bita drepande harskali. Mutja bita drepande, ja, det klappar det tøyna. Hva sier så Petur? En mævur fettrar knæ fyrir Petur og tilbyr han. Det visste jødane at falla av knæ det stendte nekvast at folk kom fram for Jesus og tilbøy han. Og det egentlig hva det gjør, det tilbøy Jesus. Men jeg vil si at tøyingar som ikke rattar her det rønne av mujada, her skriver det og fall hon til fauta, knela i fyrir honom. Men King James sier tilbe han. Det en tilbeingar akt, vars du. Men hva sier Petur? Men Petur tok han opp, sier han det, statt opp. Jeg sjálfur oss nere med avur. Hatta sagt du ikke pavan gjerra. Vars du kvoi? Tui paven speler god. Han speler Jesus. Jesus god. Paven sier seg vera vikar sonar gods. Det sier han. Vicarius filii Dei. Filii, vicarius vikarur. Filio sonur. Filii sonar. Dei gods. Vicarius filii Dei vikarur sonar gods. Skriva du ta upp og teller upp latunska telvir i oss bøkstavnen her, så farst du 600 og 326. Paven i Rom antikrist, og han til en, han til og 16 alder, han til en, eller ikke så i kvett for seg i kvett. Du kan skruppe av. Det kommer ikke nissa framfor meg at likva med fotland av noe som helst. Jeg var ikke sannløygan. Sagt du, hvis Petur var nekka særligt, og at paven hever arva hans myndelaga og hans liklar, og at du ikke slipper fram for paven utan du tilbyr han, ja, så hatta nekka som Petur ikke er forstegi. Han lovar ikke falskje a knella fyrir seg her. Kom opp, røst jo opp, jeg mevor, han nokta du beina veien. Men det ikke paven ikke. Og et annet som jeg vil vise at det ta i det var samlet av lovstovene på en tåren kvitsonen. Katolska kyrkjan snakkar nek om Mario. Høylaja Maria Moi. Saint Mary, ditten og datten. Hun bok. Og at hun var syndafrui, det var en sletje. Hon sier her, ta hon prusar, ta hon profeterar, tja Lukas, frøtt seg hever andemoin og gode frelsaramoinen. Hon tåsar her om sånn, Jesus Krist. Frøtt seg hever andemoin og gode frelsaramoinen. Ta baten som hon fødte, det var god kommende kjøtte. Feir hans var god feir, og hon slapp så være maur hans herre. Men Petur og gjerningen apostlene 8, Petur talar, og Marie her. Han holdt seg henne ikke en gang. Han sier ikke, vi løyver fra høyla og Marie og Moi, vi leser på jeg sier noen år. Han holdt seg ikke Marie og Moi, han nevner han ikke. Gjerninger apostlene 8, 13. Og ta ut over kommer inn. Føre tar opp og et overa rom. Hver var verande Petur, og Jakob, og Johannes, og Andreas, Filippus, og Thomas, Bartolomeus, Matteus, og Jakob, soner Alfeus her, og Simon Zelotes, og Judas, bror Jakobs. Atler heser hilde av fram vi øynene samlige om i bøn og av høyden, vi kvinnonen, og Mario, maur Jesu.
og vi brøren hans herre. Og i tøymen døven stod Petur opp i mye læresvannene, og sier, taler jeg nøvnen sammen var omlai 120, menn og brøver, han nevner ikke Marie en gang, hun var ikke mer enn, hun var bare et kvinnemenneske. Hun var ikke tilbyen, hun var ikke en gang halsa, tar lov ikke her og bukka for henne, brente røydelse til henne, eller neka. Da nevnte han ikke en gang. Hun kunne sitte sammen ved konen og halda munn, og lust etter Petur tala. Men og brøver, hetta skriftsteg måtte nei ut ha vært oppfyllt, og så videre. Han nevner ikke Marie Moi, ikke vi har noen åre. Ikke vi har noen åre. Og hva sier Jesus, vi henne? Hon ville stegge hon her, her i Johannes 2, han gjør det vatten til vøyn. Hva er vi gjør av til kvinna? Johannes 2, troi, og ta en vanta i vøyn, sier med Jesus vi han, det var ikke vøyn. Jesus sier vi henne, kvinna, hva er vi gjør av til? Min tøy er ikke enn kommen. Maria var ikke. Hon var det eneste som var ved Maria, det var god valg i henne. God valg til at det skulle være hon som fødte Jesus. Halleluja. Ja. Ja, hikk. Og Lukas 8. Ja. Hikk. Lukas 8. 46. Og Maria sier, Salmoen setter hatt herran, og min ande hever frøtt seg og i gode, frelsar av munnen. Til at han hever lidet til lydelsvire tjenest og kvinnesøgnar, til jeg så i henne fra skulle atler atter signa jeg med kattla. Ja, det er så det. Det er så finnast, ja, og signa, ja. Størliga signa, altså. Størliga inda, altså størliga til vår signa og gode, og finn ikke en særlig en fram og kjørat, og jeg ser hendingen her. Men hun var en syndare. Tog et langt i kapittel 2, Lukas kapittel 2, her stendte det, i vers 21, og ta i 8 dager var det fullførdig for omskjøringen av badnen, hver hans navn kallet Jesus, som var såløst nevnt av ønkelen, og han var gitten i mølløyden. Og ta i deaner av hennara rønsan, samsverand vi Mausoleu, var det fullførdig, før du teg han til Jerusalem, framsette han framfor Herren. Her ser jeg på Bibelen av Dal og Viktor, og jeg var han denne sattmalen kjadekon. Rønsan det torra. Jesus har ikke brukt for noen rønsan, og spåret du at det opp, du her stender samsverande Mausoleu, finner du at det fram, at det stender i Exodus, at i samband vi tar en kvinna over 8, så skal hun ha nekka røntsanar der. Så her skal okkurs røntsast, så var eurøyn på onkla mata. Og var hun eurøyn? Ja, så var hun eurøyn her. Og ta var hun. Hun skulle røntsast. Hun er røntsanar der. Men det er Jesus ikke. Så at hon måtte røntsast etter Mausoleu som de levde under fra sin eurønsko. Så hon var bare vanlig menneske. Fikk hva du var. Men Jesus er akkurat frelsere og henne er frelsere. Og Peter nevnte han ikke en gang til han taler her på en av den første kvitsen. Han nevnte han ikke en gang.
Ja. Og så det her at Bibelen tja Dahl og Viktor, ter snakk om det at Maria skal prysast. Eller ja, at hon skal være prysa av kvinnen. Men det er ikke det som Guds ord sier. Det er ikke en rødt tøying. Ta øyre standa så. Og i Lukas 8:42. Og hon malte ut vi herre rødt, det heter altså Elisabeth. Vi herre rødt og sier, valsigna erst du mittlum kvenna. Bibelen Jadal sier, prysa erst du av kvinnen. Og hekker du inn i katolskar kyrkjer, så standa de og prysa og mussa og brenna røykelse til en standmynd av Mario. At det avgoda tilbyan, kan jeg holde seg meinar svarta lui. Katolisisma kavhøyen avgoda tilbyan. Nå hon valsigna mittlum kvenna. Hvor valsignana? God. Vi pyrst ikke valsignana. Gjør så vel.